Sånn intervjukrok her. Skal vi se. Du skal få lov til å sette deg her. Og så kan jeg sitte her. Vær så god. Takk. Da gjør vi liksom bare litt sånn her først nå. Navn, fullt navn. Ja, det står der, men du sier det da. Fullt navn. Tom Kristoffer Olsen. Tom Kristoffer, ja. Alder. Ja, hva var det da? 28. Ok, sivilstatus. Det stemmer det, 28. Forlova. Forlova. Yes. Snart gift. Snart gift om 6 dager. Ja. Wow! Og den kommende brud, hun sitter også i salen. Der sitter hun. Du kan få lov til å reise deg, Sandra. Verdens vakreste brud sitter her. Det vet du. Og så vet jeg at du har vært ungdomspastor I OKS, Oppdal Kristiansenter, I 5 år. 5 år. Ja, og så har du gått Troens Ord, Bibelskole, har du det? Eller? Det var Troens Bevis, ja. Ja. I Oslo. Ja. Og så lurer jeg på, hvem Tom Kristoffer? Fortell litt om deg selv. Ja, jeg kan jo fortelle litt. Mine foreldre sitter jo der også. Mamma, Ingrid Lén, og pappa, Alf Morten. Jo, ja da, gi dem en klapp. Så de har ansvaret for det her, alt, både det gode og det dårlige, så dere får takke dem. Ekte Oppdalsgutt, eller Fagerhaug-gutt da, så når dere kjører fra Trondheim til Oppdal, den første plassen dere kommer til, det Fagerhaug. Der står det et stort best-skilt, for at Fagerhaug nemlig best. Så der kommer jeg fra, veldig stolt av det, og har vokst opp I en god kristen hjem, har alltid hatt Gud med meg I livet, men ja, hadde egentlig en ganske alminnelig oppvekst, vil jeg si. Det jo opptatt av ganske lite, og ja, hadde veldig bra egentlig I barndommen, men så kom det en tid der jeg var tenåring, der liksom, der troen tok litt mer grep om meg da, og valgte å døpe meg. Og så etter hvert, da jeg var 17 år, på en konferanse her I Trondheim, så var det kanskje første gangen at jeg kjente at Gud ville noe med livet mitt. Da kjente jeg på en måte, da var første gangen jeg kjente at nei, men jeg kalt til tjeneste da. Og uten at jeg liksom hadde lagt noen veldig planer, sånn, jeg hadde kanskje tenkt en utdannelse, så det var noen ganger at jeg ville, eller en stund ville jeg bli politi for eksempel, eller det var mange ting som jeg vurdert. Men jeg tenkte etter den gangen da, at jeg kjente på den konferansen, så kjente jeg må I hvert fall innom bibelskole. Og så gikk jeg en runde på folkeskole først, og så flyttet jeg til Oslo og gikk 2 år på bibelskole der. Da ble alt snudd ganske opp ned, kan du si. Veldig mye torna og kvister som ble revet ut av livet på bibelskole, og mye herlig som skjer. Og da ble jeg I hvert fall overbevist om at tjeneste det noe for meg. Det noe jeg veldig, veldig gjerne vil, men vet ikke helt hvordan det skal se ut. Men jeg involvert I en ny generasjon, så har mye med skolemisjon og har mye med ungdommer å gjøre. Så jeg kjenner jo liksom at det med ungdomsarbeid og sånne ting, det pumper ganske varmt for det da. Og så kjenner jeg bare en gang I påska faktisk at Gud tar det ganske direkte da, at du skal flytte Oppdal. Det var bare sånn, kjent bare en sånn enorm kjærlighet for stedet, og kjent bare nei, det kommer veldig ut av det blå, men dit skal jeg. Og så ringer jeg til G. Morten, og, altså pastoren I Oppdal Kristiansenter, og sier, Gud har sagt meg at jeg skal flytte Oppdal. Det viste seg at det var en del behov, behov for I ungdomsarbeid og litt forskjellig. Da får jeg muligheten til å bli ungdomsleder sammen med søskebarnet mitt der, og endte opp med å være ungdomspastor da, i 5 år der da. Og så etter hvert så møter jeg Sandra og sånn og nå har vi jo havnet der at vi skal gifte oss da, så det var jo det var kjekt det og så har jeg ja, drevet med litt forskjellig siden den gangen jeg var ungdomspastor I Oppdal da drevet på med video, foto og litt sånne ting også da, så en kreativ sjel samtidig. Ja, du har det. Og jeg har hørt, det går rykter om at vi ganske allsidige, ja. At du spiller mange forskjellige instrument. Jeg har vært borte I det meste, men ja. Altså, jeg er ikke god I noen ting. Jeg altså nest best I alt. Å ja, nest best, det er ikke verst, eller? Ja, nei, det ikke så dårlig det, men okay, jeg kan på en måte litt sånn,
Jeg prøver liksom ikke å være så frem på, men jeg kan litt. Ja, det bra. Litt, og synger du også. Ja, prøver nå. Ja. Det gikk jo gjeterom det veldig bra ungdomsarbeidet på Oppdal. Mm-hmm. Det var jo gode rykter liksom, derfra. Mm. Hva tror du er, hva er liksom hemmeligheten da, for oss å ha et blomstrende, bra, interessant ungdomsarbeid I en menighet? Jeg håper ikke at det gikk I et ord om at det hendte at det noen ganger at det prekte en og en halv time for ungdommer. Nei, det har jeg aldri hørt. Kanskje det var det som var hemmeligheten. Skikkelig sånn solid undervisning I Guds ord. Når vi skulle preke om sex og relasjoner og sånn, vet du, da sitter de jo ute og følger med. Da tok det helt av. Nei, da, vi hadde noen sånne runder, men nei, hva er... Jeg tror at... Ja, det var ikke så ofte. Det var lederteamet mitt, de sa ifra et par ganger der, så jeg fikk litt beskjed. Du har blitt litt formet av veileder. Ja, jeg har det, Ja. Så, men, ja. Nei, men hva som bygger et solidt og godt ungdomsarbeid, det tror jeg jo selvfølgelig at dess mer involvert ungdommene I ungdomsarbeidet, dess mer solidt blir det. Mm. Og det jo en gang sånn at, det, altså, lær den veien den unge skal gå, så, altså, så da vil den aldri forlate den veien, og vil alltid ha det med seg. Så det som Sandra og de andre lederne var veldig opptatt av, var å involvere ungdommene, og at vi skulle være involvert I ungdommene. Så du tar det jo kanskje også først og fremst med livet ditt, og sånne ting da. Så vi var veldig opptatt av å bygge en skikkelig solid grunn, og jeg var veldig opptatt av Guds ord. Og legge en skikkelig god, solid grunn I ordet da. Og så hadde vi vår visjon, eller vårt motto, var at Connected da, som ungdomsarbeidet der, heter da, det skulle være en god plass å være. Og hvis vi klarte å oppnå det, da tror vi at det var suksess. Mm. Ja, så bra. Men så legger du jo kallet ditt og tjenesten din til side etter 5 år, og gjør andre ting, og skal ferdig til Trondheim og sånn. Hva tenker du da, når du får en telefon fra Erlend, på vegne av lederrådet I Betel, og vi har jo hatt møte med, og du får faktisk spørsmål fra oss om, vil du bli Betels nye ungdomspastor? Hva tenkte du da? Da tenkte første tanken min var, hvor I alle dager kom det her ifra? For jeg hadde jo liksom, altså jeg kom jo ikke til Trondheim på en måte for å bli ungdomspastor, jeg kom jo til Trondheim for å gifte meg. Og så får du det spørsmålet, og da på en måte må du åpne et lokk som jeg ikke hadde åpnet på en stund. Liksom, det her jeg skal gå inn I nå? Liksom, hva det som ligger for meg I Trondheim? For det var ikke helt klart. Altså, når du selvstendig næringsdriven og sånne ting, så det ikke alt med jobb og sånt som helt sikkert hele tiden. Og vi var liksom forberedt på at jeg kanskje måtte ta en jobb I tillegg og var litt åpen. Så når det der kom, så var det sånn, oi! Det her som ligger? Så det var sånn, det klart når man får et sånt spørsmål, så kan man ikke si ja med en gang, man må vurdere det, man må prøve det innenfor Gud, men man kan heller ikke, jeg kjente bare at det her kan jeg ikke bare sånn si liksom nei til bare sånn da. Så jeg kjente at nei, det her må jeg vurdere ordentlig, og ta det innenfor Gud og spørre han da. Ja, så det var kanskje den umiddelbare tanken, tror jeg. Ja. Det var ikke et umiddelbart ja, men det var heller ikke sånn at det var helt uaktivt. Det var sånn, nei, her var det noen ting som lå da, noe som trigget. Ja. Mm. Så bra, altså. Vi har jo et ganske så velfungerende ungdomsarbeid I Betel. Ja, Gjetor har jo vært, kommet opp der da. Det Gjetor fra Unite opp der da. Ja. Og det har jo vært drevet av fantastiske Kristian Tangvik og Heidi, som har vært trofast. Og hver eneste fredag har de vært her og bygd, altså. Hva tenker du om å ta over tjenesten etter Kristian Tangvik? Nå har jeg tatt på ruterskjorta da. Det ære for Kristian, faktisk. Nei, altså, hva skal man si? Det jo en liksom beden I det. Fordi at jeg vet ikke om man kan ta over et bedre utgangspunkt etter noen, faktisk. Så opplevelsen at det kommer til noe utrolig bra. Utrolig velfungerende. Og det ligger en stor forventning og en stor spenning I det, og stor glede. Så på en måte så det litt sånn scary, litt sånn der, jeg håper at jeg kan gjøre en like god jobb. Samtidig så tror jeg at Gud trofast, og at han leder ungdomsarbeidet, leder ungdomspastoren I Betel, uansett hvem den personen så Gud trofast med menigheten, og hvis det jeg som trer inn I den rollen, som det nå
så skal Gud være med. Amen. Og så sier du her, du har tatt med skjorte liksom, til ære for Kristian Tangvik. Det veldig fint. Men har du hørt den siste preken av Annika? Hun hadde en preke for en uke siden som heter for din egen kappe. Oi. Så vi vil jo oppmuntre deg til å komme, komme med din egen stil. Kom med dine gaver, dine evner og dine ideer. Og så kommer det her til å bli veldig, veldig, veldig bra. Jeg skulle også spørre en som har noen spørsmål til Tom Kristoffer, men det lurer jeg på om at vi ikke skal begynne med I dag. Vær snill. Men da det altså, jeg kjenner at jeg har så lyst til å spørre deg om masse, men det var viktig for menigheten å få se hvem du og bare få litt sånn innblikk I hvem jeg han denne fyren her. Og så skal du gifte deg med Sandra, som også blir med inn I tjenesten. Det Tom Kristoffer som blir ansatt I en 50% stilling, og så sammen med seg så har han da sin kommende fru Sandra, som også har et, kjenner at hun har et kall. Til å tjene Gud og ungdommer. Så det her kan bli veldig, veldig, veldig bra. Oppfordrer deg alle til å komme på menighetsmøtet den 5. Og være med å stemme frem Tom Kristoffer. Du har faktisk et kallenavn. Ja, Krille. Krille. Yes. Yes. Det fikk jeg av, det var vel av bestemor. For hun svensk. Og I Sverige så har alle kallenavn. Ja. De som heter Kristoffer. Blir kalt Krille. Ja. Nå kan alle kalle meg Krille. Ja, ok, da blir det en nyhetspost for Krille. Det men veldig godt å få snakket litt med deg. Og så, folkens, gi han en stor applaus, og så blir det her veldig bra. Tusen takk! Ja, bare ta med. Da skal vi begynne å gå inn I litt lovsang og tilbedelse.